Hallo, velkommen til ny film. Vi har ankommet Arendal. Vi skal konkurrere i Norges Strongman Cup i morgen i Tvedestrand, Carlsen Classic. Det andre cupstevnet, og Morten er debutant, så han hiver seg på. Så det skal være 18 utøvere pluss en utlandsk utøver, så det blir jo veldig spennende. Han får ikke cuppoeng da, men han skal i hvert fall være med. Og dette er en litt sånn hedersgjest til Sven Carlsen, som er den eneste nordmannen som har vunnet verdensrekordmann. I denne filmen skal dere få se noen intervjuer. Jeg skal komme til å snakke en del med Tommy Solheim, Espen Nordhagen og flere legender i sporten. Så vi skal nå spise mat med de på Egon litt senere i kveld. Så nå tenker jeg at vi skal dele noen tips med meg og Morten om hva som er lurt å ha med seg på Konk. For nå skal vi rett innom Kiwi og kjøpe litt knesk. Følg det. Det er så viktig å ha i hvert fall Powerade, så du får fylt på med væske. Litt salt, chips og sånn. Også masse sånne energibarer, så det ikke tar så mye plass i magen. For vi kommer til å få varme på stemmene, og så er det varm disk der også. Men det er greit å fylle på med sånne viktige ting som kan faktisk være tom i den butikken som er på senter. Vi begynner å konkurrere såpass tidlig i morgen. Vi kommer til å begynne utøver med klokken 9, og da er det greit å kunne ha noe å sitte på. She's a glowy thing. Big baby glow boller. Ja, litt. Vi er på jakt etter nøtter. Han vil ha nøtter. Nøtter, det er viktig. Det har jeg. Noen to store. Nei, jeg har kjøpt to svære nøtter. Nå går jeg nøtts. Jeg tror jeg tar blant folie, eller er det for mye fett? Nei, du tåler litt fett når du er 140 pluss. Kjent rolig, ikke så stort. Det er liten gutt. Nå har vi en sånn i hvert fall. Nei, jeg skal ha en gutt til. Jeg lurer på om vi skal ha med noe sånt. Det er ikke så godt. Yeah, very good, very nice. Very nice. Meieriprodukter før du legger deg, det er gull. Litt laktose, det er med på å gjøre hjernen døsig. Så det å ha litt trege kalorier og gode proteiner å sove på. Og ikke minst gode bakterier på magen. Ja, ikke minst. Det blir mye kjøtt, og det skal fordøyes. Så litt sånn melk, det er fint for magen. Hva er det du masser? Du vet det som jeg ikke spiser opp, det er det sånn. Nei, du har en sånn. Hvor ligger de proteingene? Det kan jo være de, ikke? Ja, New Energy. New Energy. De der liker jeg. Så tar vi kjærlighet på meg. Da tror jeg begynner å nærme meg. Jeg tror jeg sier meg godt fornøyd med dagens. Nå har vi litt knesk, og så blir det varm mat i tillegg på Konken. Det er veldig viktig. Yes, Jon Emil Vestby. Yes. Du er her på Thon Hotel Arendal. Skal være tilskuer på Norges Strongman Cup. Det skal jeg, vet du. Hvorfor det? Nei, jeg har lagt vekten litt på hylla da. Sleter litt med en problematisk rygg, så da tenkte jeg nå går jeg all in og skal kjøre motorsykkel i hele sommer i stedet. Ja. Prøve å komme høyt opp i Norges Cupen i road racing. Ja, kult, kult. Ja, for du har jo en del gode meritter. Nå kommer jeg nesten ut av telling, men du har i hvert fall vunnet tre ganger Norges sterkeste minus 105. Ja, har det. Ja, og så... Det er mulig, fortsatt er mulig å ta en fjerde. Ja, du trykker på det. Det er lenge til september. Ja, ja. Nei, det vet ikke vi for sånn. Ja, ja. Og så kommer du på pall på forrige cupstevne, så du er jo veldig sterk. Ja, passe. Så nå er det litt motorsport. Koble litt ut og la ryggen hvile.
bruke litt penger. Det billigere å løfte vekter enn å kjøre sykkel. Jeg så sånne slags MotoGP-videoer. Det var helt insane. Hvor bra du kjørte. Ja, det går da fremover. Jeg har jo selv drevet med motocross i 5 år. Det er jo ikke det samme, men jeg vet nok om bensinlukt, altså. Ja. Ja, jeg kjører jo det litt opp, men ikke nå for tiden. Nei, nei. Sparer knea. Ja. Nei, men det, du vet hvertfall folk hvorfor du ikke er med. Og så, nå har jeg her. Hvem tror du vinner i morgen, og topp 3 og topp 5 kan du stå frem? Hildeskår er nok i toppen her, altså. Ja. Losen er skummel. Ja. Tipper du er sånn, ja, topp. Nei, jeg vet, jeg har ikke speiling på utlista, men det er topp 5 på... God dag. Ja. Men det er mange som er den. Det er det som er den gruppen der. Ja. Altså. Espen Nordhagen er jo, det spørs om han er mjuk nok til å ta alle vektene, eller for å si. Han styrken er der, men han er jo stiv som en stokk, så det er det bare mange som er. Ja, for det er liksom mange som ligger på denne topp 5, topp 7 ish, og så er det liksom... Så er det, ja, Hildeskår, det er Losen, og så Heitmann da, som er veldig... Ja, Håkon er jo ikke... Ja. Det er ikke borte fra lista henne, for å si det sånn. Nei, så de skiller seg litt ut. Ja. Og så Morten er vel liksom midt imellom toppen og... Ja, Åmoto er jo eksplosiv og rask, så tippen kan hente mye poeng i noen øvelser der, altså. Ja. Ja, men da er vi ganske enige. Ja. Så, ja, det blir et spennende konsept. Ja. Topp 3 er sikkert Henrik, Håkon og Losen, tenker jeg. Ja, men det blir spennende skriging der. Ja, det blir bra nivå. Så står fjerdeplassen mellom deg og Morten Håmot, tenker jeg. Ja, det var hyggelig. Ja. Tenker egentlig Tommy, hvis han ikke skader seg. Ja, det var det også. Og Morten, og så er meg og Nordhagen liksom litt der, hvis Nordhagen har en god dag. Og så er jo det han der Johannes Kretting da. Ja. Men der han faller litt bak i både bøy, mark og press, og det er jo halve konken, så... Jeg har solet, men hadde jeg glemt det. Men det er vanskelig, ingen siden har konkurrert, så han vet ikke hvor den er den på lista, men styrken er jo der. Ja, for han er jo plutselig i toppen, sant? Og så er han skadet en dag, og da er ikke det så bra, altså. Så han er jo der i strongman. Ja, bare biceps og øl, så går det sikkert bra. Mm. Og så, hva synes du om Big Baby? Tål meg for... Søt da. Tål meg på sparken. Ja, det er gøy det. Ja, hvorfor det? Neida. Hva synes du om de kommer fra Bergen? Nei, jeg tror det blir bra, jeg. Jeg er spent på å se hvordan det fungerer i morgen. Ja. Tror du det er power, jeg? Ja, han har mye power klar, så vi får se om han får det ut. Ja. Jeg håper det. Vi får se. Jeg har ikke si noe så helst annet enn at jeg skal gjøre mitt beste. Ja. Men da skal ikke vi holde Jon Emil igjen her. Han må få lov å drikke litt. Han må få lov å drikke. Han er jo faktisk ikke på konk. Ja, men takk skal du ha. Vi snakkes på vei. Det gjør vi. Knut, hvis du slipper en pis nå, så skal du faen meg få lov at du får det. Du har det over. Du har den der rumpevarme-greien og alt sammen. Ingenting i forhånd. Nei, ingenting i forhånd. Her er det tight. Her er det tight. Føler du litt skvis det, Victor, inni her? Ja, jeg føler liksom for meg begge to. Jeg har sikt at du ikke går bort til sensor og sånn, så driten stopper da. Mm. Okay. Åpner heisen bak den, og så detter du ut. Jeg er ikke helt jent opp igjen. Jeg var jo ikke ødelig ting i sekken heller. Nei, nei. Hvor var vi på noe, Knut? 608. 608, hva skal vi der da? Nå skal vi hilse på Tommy Solheim. Jeg har aldri hilst på han, så det blir gøy. Han er en veldig sterk mann. 608. Hva faen er det her? En spesialrom. Hva er det her med det? Her er fire. Litt kaktus-syndrom på den, du ser det. Hva er kaktus-syndrom? Ladies first. Oi. Du må få komme inn. Han disket opp. Stige på. Er det trygt? Du har ikke sprengt over den. Vi skal ha et sånn lite intervju med Tommy Solheim nå før vi skal spise på Egon. Det blir jo kunk i morgen når Tommy Solheim han utøver og har lyst til å gjøre en god figur, og han har jo av og til hatt litt pause på grunn av skader og diverse, og han kan fortelle mer om det selv.
Men det synes han er i rute nå, og han er i hvert fall klar til å gi gass, så ja, han kan da fortelle litt, og ja, vi kjører i gang et kort intervju. Ja, når jeg har hatt en forholdsvis grei oppkjøring utenom de siste 5-6 vekene. Mm-hmm. Da var det korona, så har vi en jente som begynte i barnehagen. Mm-hmm. Og hun er jo koronabarn også. Mm-hmm. Så de har ikke vært utsatt for så mye bakterier og sånne ting før de begynte i barnehagen. Mm. Så dette her ble ganske mye sykdom etter hvert. Så nå har jeg hatt, siden jeg på de siste 5-6 vekene, jeg har hatt forkjølelse to ganger. Ja. Spys ikke i to omganger. Så fikk jeg korona og har slitt med pusten etterpå. Ja. Og så var det halsbetennelse for 3 veker siden. Ja. Så jeg sliter litt fortsatt, derfor jeg hiver mer Epsilstrops her. Ja. Så jeg har egentlig ikke... Det som er veldig spennende denne gangen er at jeg må bare ta det som en utfordring, men jeg vet rett og slett ikke hvor sterk eller svak jeg er. Nei. Jeg fikk det 380 yoke. Jeg har fått løftet greit en par økter på 140 sandsekken. Okay. Jeg har fått 2 økter med drakt i bøy, så det gikk ganske greit. Ja. Utenom det så har ikke det ikke vært så sprekt. Ja. Så det blir ganske spennende. Men jeg er feil med rolig og må bare stole på kroppen. Og når fløyta går, så er det bongas. Ja. Så får vi satsa på at det går bra. Så får vi satsa på at all sykdommen er... At vi blir ferdig med det nå, og så får vi knuse på skikkelig mot NSM-finalen. Mm. Men først må vi kvalle. Det stemmer. Ja. Jeg har jo sett på en del YouTube som Tommy har. Og det anbefaler at dere gjør. Og som han sier, han har vært mye syk. Og da er det sånn, å legge ut video hele tiden, det er ikke så gøy når man ikke har det så bra. Men jeg tror han kommer til å lage en del videoer etter hvert. Og Tommy er jo heldigvis en av de som er flink til å være i sporten og bygge den opp og komme med tips og være med i miljøet gjennom flere år og generasjoner faktisk. Så det er jo på en måte det å være superhelt i 3 år og forsvinne, det er ikke jeg så fan av. Altså jeg forstår jo de som vil det, men det er litt gøyere at vi kan drive med dette her og utvikle oss og ja, få sporten opp på et nivå at vi kan være med internasjonalt igjen da. Så det der synes jeg Tommy er veldig flink til å ja, ikke bare stikke av. Han er jo blitt 36 år nå. Ja, du ser veldig mange, spesielt de med kanskje mest talent. Mm. De kommer fort inn, stiger fort, gjør det bra, og så plutselig forsvinner de. Mm. Jeg valgte nok et talent. Jeg var kanskje den sterkeste i klassen, men jeg var ikke blant... Det var ikke noe mer. Alltid god i forskjellige sporter og idretter og sånn. Og sånne ting, men... Men jeg har måttet jobbe for hver kilo jeg også, så vegen har vært lang, og jeg har i tillegg prøvd å ha et liv utenom løftingen også. Satsa på, litt på jobb og egen firma og dette her, og da blir foreldre og sånn, så er det tidkrevende. Så alt i alt så har ikke jeg tid til å drive med strongman, men jeg liker sporten så ekstremt godt at jeg vil jo fortsette så lenge det lett seg gjøre. Heldigvis har jeg en kjempestøttende samboer og svigerforeldre og foreldre og så stille opp når jeg skal på trening og bruker mye tid til det. Ja, det hjelper jo veldig. Også alderen på datteren din, sant? Det vil jo også spille inn. Altså, småbarn er jo noe annet enn sånn min sønn er nå snart 8. Selvfølgelig jeg sitter av like mye tid, men jeg forstår mer hva som skjer i form av ja, de tingene han spør om og sånne ting da, så det blir ikke det stresset på samme måte, og det er bedre søvn, og han lager maten selv nesten, sant? Så det er en tid for alt, og ja, jeg synes det er veldig bra at Tom er i sporten enda og gir gass, og er veldig spent på hva han kommer til å få til i morgen. Så jeg ønsker han i hvert fall veldig masse lykke til, og så ja, har noe mer du har lyst til å... Nei, jeg gleder meg kjempemasse. Nå er det 2 år siden jeg har konkurrert, så sist gang gikk jo det veldig bra, så går det like bra denne gangen, så når jeg målet jeg har satt meg. Så, men det blir spennende. Jeg kjenner på nervene når det er 2 år siden jeg har konkurrert, men jeg prøver bare å holde meg rolig og tenke på andre ting, og når fløyta går, så er det full gass. Så jeg må bare, men også man lukser på, ha det gøy. Ikke la det være nerven og alt ta over, men at du må nyte øyeblikket og ha det gøy, for det var ikke evigt, og da må du bare kose deg også. Jeg tror at jo mer moro du har det og avslapper du, jo bedre presterer du også. Jeg er helt enig. Så
Og så blir det en veldig lang konk, så vi må slå av og på syken hele tiden. Sant? Det blir blant annet 6 øvelser, sant? Og det blir dameklass i tillegg. Det blir litt rigging av utstyr. Vi skal på med drakt, armedrakt. Og da, hvis du bare er helt opphengt i resultat og at du må prestere, så kan det bli veldig lenge å tenke på resultat i, jeg vet ikke hvor lang tid det tar, men sikkert alt fra 5 timer oppover, minst. Ja, det blir liksom sliten mentalt, så du må liksom roe ned, og så må du fyre opp igjen, og roe ned og fyre opp igjen. Det er det som funker for meg i alle fall. Ja. Så det er ganske langdrygt, disse konkurransene, så det, den mentale biten spiller ganske stor rolle. Så det er på sånne konkurranser, så er det kanskje ikke alltid den sterkeste som vinner, men den som er sterkest i toppen, og unngår å gjøre minst mulig feil, og er flink all over. Ja, man må være en god utøver, så... Yeah. Yes. Nei, men er du happy da? Skal vi ete? Yes, nå er jeg klar for mat. Det er bra. Den skal bli bra. Jeg går. Ja. Tusen takk skal du ha. Ingen problem. Du har også en for Carlsen Classic. Hallo, dag nummer 2. Nå er det konkurransedagen. Ja, vi skal konkurrere ute, utenfor et senter og litt sånt ned. Så kom her da. Vi skal ta en liten prat med Thomas. Han er en veldig hyggelig fyr. Han har jobbet med mye med YouTube. Han har delt kanal, sagt mye gode ord. Men nå er det hans tur til skinne i dag. Jeg har lyst til at vi heier på han. Så mange gode øvelser. Så hva tenker du? Nei, jeg er litt spent, jo. Ja. Jeg hadde litt problemer med høyre hofta siste uka, med klemt nerve og sånn. Det var heldigvis ikke røggen. Ja. Som vi trodde var ute her. Så jeg måtte ha stokket nål og fått det løsnet opp. Ja. Så den gikk helt... den fyrer ikke helt. Ja. Men... det er heldigvis ikke så mye hofte på konkurrensen. Nei, nettopp. Så mer biceps og hamstring og sånn, og skuldre. Du får bare gjøre så godt jeg kan og håpe at det er bra nok til å ta poeng sammenlagt. Da. Ja, ja. Rett poengteller, så plutselig noen som skader seg også. Ja, nettopp. Rett før final, så det er bare å være positiv og hanke det du kan. Nettopp. Nei, men vi gleder oss. Så det blir show. Hva føler du deg borten? Jeg føler meg litt stresset, men det går greit. Kommer seg. Så vi får se. Jeg skal gjøre mitt beste. Ikke annet å gjøre. Jeg har lyst til å ta litt på meg selv, ja. Har du tatt den pre-workouten nå? Ja. Så skal det bare være å gå på en konkurransesida som vi har til. Og så forsvinner høyda på joken og på knebøyen. Hvis ikke, så blir det høyda for forrige mann. Og så er det 140 kilo som skal bæres. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Opp og kassen! Kom igjen! Kom igjen! Det er jeg! Roen din! Roen din! Roen din! Roen din! Kom igjen! Kom igjen! Helt bra! Veldig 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 bra!
Klar! Ferdig! Ben Helge, første gang, stabil. Og så er det 400 kilo på nakken. Jan Morten. Jobber nå. Så får vi se da. Kom igjen nå. Da Krossnes tatt igjen. Det forspranget på Jokken. Da må dere jobbe. Det 140 kilo. Der ja. Der Kvillesvik i gang. Hvorfor gjorde du ikke det der med en gang? Espen Nordhagen er lite kort høyre. Der igjen. På. Gå for tid. Kom igjen. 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 Det så veldig bra ut den taktikken der, Sebastian. Kom igjen! Blått! Blått grep! Blått grep! Klemme hånd! Helt over! Helt over! Helt over! 5 sekunder! 5 sekunder! Kom igjen! Helt opp! Der! Nå mot grønn kaps. Kom igjen nå, kjører på! Ta farta nå! Veldig jamt røys. Taktig bra, holde trykket nå, Morten. Det er 400 kilo på nakken. 15 meter, og nå... Oi! Definisjonen på løping er at begge beina er av bakken samtidig, og det tror jeg pina det Morten hadde der. Ja da, veldig fint løft på Morten. Så det er 15 meter, og så må det opp. Må helt opp, Morten. Ja da. 10 sekunder igjen, 10 sekunder igjen. Det er bort, like a pro. Ferdig! Framover! Kom igjen! Kom igjen, Håkon! Kom igjen, Håkon! Men opp! Skretting! Ligg i foran hjemme til skretting, Søttene! Kolere! Tilbake! Johannes nummer 2! Da kommer alt ned til sandsekken! Veldig bra på Johannes! Og veldig bra på Håkon! Men Johannes har en bedre måte å bære sekken på, hvis du skal lastes opp på etterpå, skal vi se. Ja, veldig bra etterpå. Det er egentlig bra. Kom igjen, gutter! Bra! Forre farta. Veldig fint tempo, og veldig trygt gjort av Tommy Solheim. Veldig bra så langt av Tommy Solheim. Jevnt og trygt. Skal vi se sandsekken da? Har han en plan? Han har en plan. Han har en plan. Og der gikk planen i vasken. Kom igjen nå. Kom igjen, Eileen. Kom igjen. Få opp. I tillegg til veien 140 kilo så er de som dere ser veldig uhåndterlige. Hver meter teller, Solheim. Vi kommer til å angre etterpå. Hver meter teller. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Bra. Fra teltet. Velter nærmest teltet. Stram kjerne. Henrik ligger bra. Stram kjerne.
Sätt en fatta på Hildesgård, det är rött en rött! Det där är helt eminent teknisk! Walter på väg tillbaka till Sandsäck! Berg, säcken i fången, får den meter Thomas? Får den 2 meter då? Ja då! Det där var viktig poäng. Färdig! Ja, Risholm fick en god start. Nu valde det en lång väldigt stabil på Risholm. Jag har aldrig sett Risholm gå så bra joker. Det är det bästa jokerpriset ditt någon gång, Risholm. Meget stabilt och bra. Vi ser, han har väl en strategi på säcken nå. Men tyngdekraften slår strategi. Och Walter har tagit igen. Väldigt bra, Walter! Hyvelsumo! Kom igen! Kom igen! Hejsegrann upp! Kom igen! Hejsegrann upp! Hejsegrann upp! Gå! 5 sekund! Var signal fra dommer. Det skal være utslaktet. Du skal vente på signal, så neste stang må du vente på signal. Du skal være utslaktet, og dommeren skal være happy med at du har kne og hoften utslakt. Kom igjen! Ned! Der. Du lærer det stort sett etter rett forsøk. Kom igjen, lett! Vi lærer nemlig gutta her, vet du. 25 sekunder, god tid. Fyre opp nå! Da er vi på 300 kilo. Det er 300. Kom igjen! Opp! Kom igjen! Opp! Ferdig! Kom igjen! 80! Der fikk han lese dommerens signal, det var bra. Kom igjen, Evin! Da er vi på 300 kilo. 300 kilo. Ja. Kom igjen, Morten! Alt bra! 280. Kom igjen! Ja, lett! Ja. Ned! Kom igjen, Morten! 300 da, kom igjen! Vi får 300 kilo. Da må han komme i posisjon med den ryggen. Ta ut nå! Der er alle bedre posisjon på deg. Nå blir stående på 280. Kom igjen, Knud! Lett da, kom igjen! Det tar tid å feste deg med. Ja, lett! Man må ha en plan om å spare grepet til Farmers, sannsynligvis. Det er veldig få ting Knut Arne gjør uten å ha en plan for det. Kom igjen, Knud! Kom igjen, Knud! Ja, 280. Kom igjen da! Det er ikke alltid planen er riktig, men han har en plan. Kom igjen, Knut Arne! Kom igjen, Knut! Kom igjen!
Mosspoeng nå, kom igjen nå, Robbe! Kom igjen! Ned med Røbba, plokk ifra, ja da, da fin posisjon på den. Kom igjen, Røbbe! Kom igjen, Røbbe! Ja! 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 Det er bra! 10 kilo! 300 kilo! Se! 260! Du må vente på signal på neste stang, Thomas! Kom igjen, kjør på videre! Dere er nødt til å følge med på regelmøtet på morgenen, gutte! Ja, to kjøper godkjent! Puste nå. Han står over 300, ser du flott i så OK ut. Det er bra. Han har øvd på feste regnene. 260. Og han har øvd på signal, veldig bra. Kom igjen, Tommy! Kom igjen, Tommy! Tett på nå, tett på! Oi, oi, oi! Går det bra? Er det drammkvann? Gutta har gått med 400 kilo yoke tidligere i dag. Skal vi se, Magnus? 260. Flink ut og venter på signal til henne. Bra, Magnus! Kom igjen! Det her skal være rett som en plett for Nora, så ja, det var rett som en plett. Det var 0 kilo. Stanga veier 280. Ja, ja, ja! Det er veldig fint for Nora, Agen. Fortsett sånn. Kom igjen! Jeg vet du kan, må du vise deg. 20 sekunder igjen. Ja, Espen! Tråkk ifra, tråkk ifra! Ja, ja! Ja! Fokka! 10 sekunder igjen! Kom igjen! Kom igjen! Du må lære! 5 sekunder! Ja! Da blir han på 300. Veldig bra gjennomført. Hører du noe, eller? Nei, jeg har ikke bare smertene i hoften. Det er bare helt vanlig. Nei, det er bare en liten vei. Nei, vi er frivillig. Jeg må ikke være klar. Nei, hva skal du? Ta beltene. Gå litt hardt på skrem. Jeg må hive den ned i det. Det er på 260. Ja da, lett, Gunnelge. Kom igjen, kjør på. 260. Han kjører omvendt grep. Henne vent mot hverandre. 280. For å unngå at stanger du blir utenfor dette. Hold du her! Ja! Fint! Da tror jeg han kan bli første mannen på 320. 25 sekunder igjen! Sekund. 25. 20. 20 sekunder igjen. Fokus nå. Kom igjen! Kom igjen, Norge! Dette blir viktige poeng! 15 sekunder igjen! Viktige poeng! Ja! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Ja da! 5 sekunder igjen. Det var et optimalt resultat. Skal vi greie hele denne serien på 1 minutt? Easy peasy! Se på dommer. 1, nå! Så ikke du skulle rykke det der. 5 sekunder igjen. 280 kilo på 21-åringen. 5 sekunder igjen. 15 sekunder på seg til å gjøre 300. Kom igjen nå! Grunn løftet, så får du full på. 5 sekunder! Kom igjen! Vi står nest på den velkjente 280-kilo-stangen som vi har sett før i dag. Som kjører Reiner fra første stang. Ned! Ja, bra.
Trikk til å finne løl. Lurer på om han er klar. Opp, opp! Ja, ned! Bra, 200 her. Det er kraft i den kroppen til 3.20. Det skal bli om han har tid. Postpoeng! Kom igjen nå! 15 sekunder! 15 sekunder igjen. 320 skal gå, Morten. Det så sånn ut på 300. Kom igjen nå! Tråkk i fall! Hofta, hofta! Ned! Ja da! Viktige poeng! Veldig bra! Morten med 320 kilo! Det var lett! Jævnt og fint! 35 sekunder igjen! Kom over! Kom over! Kom igjen nå! Kom igjen, Morten! 300 kilo. Kom igjen! Så får du det der, så får du lønnsforgjørelse av sjefen din. Helt opp! Helt opp! Hofta! Hofta! Skyt og hofta! Skyt og hofta! Rett og hofta! Bare hofta her! Ja da! Veldig bra sikret av kruet der. Skretting strapper seg inn. Lett! Ned! Lån! Hva er det med han da? 280. Han bruker lite tid på å finne startposisjon. Det er ikke alltid det er best. Man er nødt til å sette seg skikkelig til nå. Må du få en god utgangsposisjon, Johannes. 25 sekunder. Kom igjen! Ja, den er rett på. Ingen tanke på det. Ja! Og 300. Kom igjen! Ned! 260. Ned! 280. 20 sekunder gått. Håkon gjør seg klar på 300. Dette har vi gjort mange ganger på treninga. Kom igjen! Kom igjen, Håkon! 300 er oppe. Fortsett sånn, halvveis. 25 sekunder igjen. Kom igjen! Da er vi på 320. 20 sekunder. Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, kom igjen, kom igjen! Ja da! 10 sekunder igjen. Det er helt greit at folk har individuelle teknikker, men det finnes en del biomekanikk som sier at det kanskje hadde vært mer effektivt å ikke være så runde. Man føler seg selv. Men han er i hvert fall oppe med 280 i hvert fall. Kom igjen, Oscar! Kom igjen! Kom igjen! 300 kilo! Kom igjen, Walter! Vi stemmes med den velkjente 280. Klar! Ferdig! Første signal! 60! Kom igjen! 80! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! 300 kilo! Kom igjen nå! 40 sekunder igjen. Vi har sekunder nå. 25 sekunder gått. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! 3.40 neste, skal vi få se 3.40 da, Lossen. Kom igjen, publikum! Kom igjen! Trøndersag, Trøndersag! Må du jobbe! 20 sekunder! Kom igjen, Lossen! Kom igjen! 20 sekunder! Kom igjen! Vi tar den nå! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! 340! Ned! Kom igjen! 60! Kom igjen, Henrik! Kom igjen! Rett opp! 280! Kom igjen! Rett opp!
signal her. Kom igjen, Henrik! Han stopper på 320. Ja, 35 sekunder. Ja, så får vi en tid på 320 etter hvert også. Tid! Ferdig! Kom igjen! Så langt. 100 kilo på plass. Lett! Strykk! Press! Flott, Tommy! Veldig bra! Vi får 120 kilo, strykk! Kom igjen, Tommy! Vi får 140 kilo, stopp! Bra, Solheim! Ned! Kom igjen! Ned! Og så er vi over på 90. Ja, det er det. Puste. Nå, ferdig. Vi tar 90 kilo i sesong 2. Vi bodde oss i sesong 1. 90 kilo, stopp. Hante, selvfølgelig. Kom igjen, Tommy, lett! 90 kilo i hodet, folkens. Ta i hånd. Klar! Ferdig! Vi ser. Lett, lett, over til vestgrep. Ned! Strikt og fint. Nydelig. Kom igjen, Emil! 220 kilo opp på låts. Omvendt køl, bra. Ned! Vi venter på nedsignal på neste øvelse. Vi har minnet det på det før konkurransen her. Halvveis. Det går lenge å ta på det her. 140 kilo, stopp! Det er lett! Få litt draft fra beina over i stokken nå, så tror du det går kjempefint, Espen. Emil mener. 10 sekund! 10 sekund på det, få implementet av bakken, sånn ja. Og så litt beinkraft i tillegg nå. Ja da, fikk den, det er bra. Han er rett og slett å ha ham bare ut mot denne flokka der. Kom igjen! Og de avløpende er disse siste igjen for det. Det får vi se. Fin posisjon, Lars. Sine balanse er utfordrende. Kom igjen! Det er bra at Jon Emil passer på. Det går bra. Kraftig betong laget av deg, dekker det der. Ingen fare, ikke bekymret. Mer fare for asfalten faktisk, og utøver. Jon Emil, pass på. 20 sekunder igjen! Hold up!
Kom igjen! Kom igjen! Ja! Det er veldig bra! Det er blant de beste pressmeldene jeg har sett, uansett om vi gjør hattelen eller ikke. Strøken teknikk, ukoordinerte krefter. Hvor er det skjuttrekk? Ikke bruk tida på det der. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Du må over bakken! Kom igjen! Du må løfte nå! Du må løfte nå for å ha en plass. 90 kilo, ei hånd. Kom igjen nå! Ja! Strøken med blyggen! Mr. Surprise, Mr. Surprise. De der elementene i pressmennene, de føker jo rett i luften din. Ja, alt for lett. Ja. Du er støte nå? Ja, tror du det? Ja. Så... Sjokolade. Men nå kommer det litt sånn en løpeøvelse. Ja, jeg hadde egentlig ikke tenkt å ta denne, for jeg har ikke trent det. Men for å ta denne likevel, siden Jåken ikke gikk så bra. Ja. Nei, men det er bare i gass. Det er jo det. Digg å ha et ekstra katteliv. Ja da, stemmer det. Lykke til videre. Jo, i like måte. Jo, takk. Kom igjen, Matte! Ja. Klar! Ferdig! Kontrollert, kom igjen! Innvending, bra pressering av venstre hånd. Ja, kom igjen! Ja, nydelig! Ja, bra pressering! 120 kilo avslik. Kom igjen, Martin. Bra! Kom igjen, Martin! Kom igjen! Kom igjen! Vinnende poeng. 30 sekunder i hjertet! Halvparten av tiden sin. 140 kilo opp topp! Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! Kom igjen! Kom med deg bein nå! Skikkelig stø! Har vi sesong 2 eller? 10 sekunder igjen. Ja, 10 sekunder igjen. Så lenge implementet løftet av bakken inn. Var det? Måns olje og feil. Hæ? Måns olje og feil. Nei, stemmer det. Ja. Er du fornøyd nå? Nei, egentlig ikke, men det har gått greit. Ja. Men jeg har ikke hatt noe særlig oppkjøring mot deg heller, så jeg kan på en måte ikke forvente... Sier du hver gang? Super. Det er det som skritten. Ja, ja, det er det. Så får vi se, ryggen er litt vond å kjenne, men vi får bare se noe etter neste øvelse. Det er det som blir fælt, tenker jeg, i forhold til rygg og... Ja. Men, kanskje jeg får lov å ta deg i bøy og stein i hvert fall? Ja, gjør det. Ja. Gud. Vi ser. Det er Stig Hoveite til Glenn Helge å bryne seg på, og tida til Tommy Solheim å bryne seg på. Her ja! Her er du god! Ned! Ja! Veldig mye til oss opp. 120 kilo av balans. Kom igjen, Ågon! Kom igjen, Håkon! 20 sekunder igjen! Kom igjen, Håkon! Kom igjen, Håkon! Kom igjen, Håkon! 140 kilo stopp! Kom igjen, Håkon! Jeg vil ikke se Håkon løfte 140 i stokken, men det kan godt hende han har gjort det hjemme. Kom igjen! Der fikk han en god løft! Jeg føler jeg har fått opp på den. Klar! Ferdig! Nå er Henrik i gang. Kom igjen, Henrik! Ned! Herlig! Du har fått opp, skal vi se på innestålen. Der ja! Ned! 140 stopp, skal vi se her. Du skal stresse det her bort mot ned. Du må ned. Ja! Fin mening! Trykk beina! Ja! Ja! Der er 140 stokken på plass! Hva gjør du for? Hva gjør du for? Hva gjør du for? 90 kilo, en hånd! Kom igjen! Ja! Strøken, Billeskål! Nå er vi halvveis. Her er oppladning. Altså, vi ble slaktet hele gjengen. Steinblokken. Yes.
Jeg tror det er fåtall også, så i det hele tatt har fått øvd på. Ja. Så jeg tror det er... Veldig spesiell øvelse. Ja, det er det. Vanskelig å få tak. Ja. Litt ustabil. Ikke sant? Når du ikke er på med det før, så da blir det... For meg i hvert fall, så var det første gangen jeg prøvde, så... Ja, prøver vi to. Ja. Men vi får bare rettsette oss. Vi får gjøre det. Vi har jo noen gode øvelser igjen, det har vi. Ja. Det, jeg tror det blir litt kriging nå. Ja, du ser noen. Ja, det blir det. Det er bare pace på. Ja, ja, det er bra. Litt raske næringer. Sånn er riggflexen. Hallo, sjef. Hallo, guys. Du, yes. Marken din var sykt kul. Var en god kjent? Ja, han var en god kjent. Ja, hyggelig å høre da. Ja, ja. Ja, veldig. Har du telt på poeng? Er det vanskelig å telle siden vi skal slette en øvelse, eller? Prøv å være taktisk på en øvelse her nå. Ja. Så vi sliter å bære seg med folket også, og prøv å spare litt. Men du er veldig rask i farm og dekk og sånn, så... Håper å ta igjen her nå. Ja, ja. Så det blir veldig spennende. Vi får se hvordan nivået er resten av gjengen da. Men det ser ut som du og Henrik skiller dere litt mer ut. Det var jo snakk om et par andre som skulle hive seg på, men jeg synes dere to er hakk for dere selv. Ja, det er jo... det er bra da, ikke? Ja, ja. Ja. Du digger det. Ja. Nei, men gud, du får lykke til videre. Thank you. Ja, ja. Lykke hans. Er det altså 140 kilo per hånd? Det er 280 kilo til sammen, den samme vekta som de mange av dem stoppet på i marken tidligere i dag. Kom igjen nå. Pust du. Det siste. Spenn opp ofta. Kom igjen da. Ikke finne på noen god måte å feste den på. Jeg må få en skru da. Jeg hører da, så tatt jeg en skru igjen. Kom igjen. Du har lov til å gjennomgå den. Her ser du som er i mål med farmesen. Med noen, så de skulle ned. Da er det bare ondskapsfullt dekker rett igjen. Dekker veien 400 kilo, der har vi ett øl. Da spørs det om dommerne godkjent. Ferdig! 140 kilo per hånd, det ser fint ut. Se framover! Se framover! Gå fram, hold klem igjen nevene. Hele veien inn, kom igjen! Hold ut, Jesper! Klem til! Bra, Jesper! Grønn! Kom igjen! 2 meter ned, 2 meter ned! Kom igjen! Hold ut! Helt inn nå! Ja, helt inn med den! Da er det 25 sekunder på oss på dekkvent! 400 kilo! Rett opp! Ja, en! Nydelig! Kom igjen! Det er viktig poeng! 10 sekunder igjen! 2! Kom igjen, kjør på! 3! Kjør på! Det er bra! Det er egentlig etter! Ferdig! Kom igjen, Morten! Ja! Det er bra! Det er bra, Morten! Yes! Mål er mål! Nei! Fortsett! Ja! Det er en måte! Inning! 140 kilo per hånd, en mål der! Ja, det høres ut som det er god tid! 5 sekunder! Kom igjen! Ok, da har vi... Rett på! Kjør på! Rett! Kom igjen! Rett! Tre velg! Første mann som fullfører med 4 velg! Der! Ferdig! Kom igjen, dommer! Se framover! Rett nedsett også! Kom igjen, dommer! Rett ut ofta! Nytt litt fingret! Rett nedsett! Oi! Har vi fått en liten... Fint avløp!
Nedsett. Godt oppspenn. Fra måten. Lite fint avløft. Se langt. Lite fint nedsett. Kom igjen nå. Lov å sette nedsett den som mulig. Før man ikke får ekstra poeng for det, det blir bare mye mer jobb. Disse er vanskelig å gå med, så må du selvfølgelig kjenne. Hadde det vært lett, så hadde alle kunne gjort det. Siste. Kom igjen nå. Kom igjen! Ja, se frem Sebastian, der ja! Ja da! Pust og løft! Nid som faen, så går du. Kom igjen! Bra Sebastian! Hold ut nå, hold ut! Helt vekt, nydelig. To, det to igjen. Tre. Og fire. Nydelig. Ferdig. Kom igjen, Knut! Lett avgjør. Bra, opp og små svettene til Ristom der. Sikkert kalkulert nedsett. Jeg har en plan. Det er altså 140 kilo per hånd. Kom igjen, Knut! Kom igjen, Knut! Kom igjen! Hold ut! Kom igjen! Kom igjen, Knut! Kom igjen, Knut! Det blir en bra distanse uansett. Kom igjen! Kom igjen! Gå over! Kom igjen nå, Knut! Kjetil! Ser det ut som vi tar en liten måling? Klar! Ferdig! Flott, jeg må bare jobbe og se langt fram! Kom igjen, Knut! Det blir en spenn! Det blir en spenn! Kom igjen, Espen! Tråkk igjennom! Flott! Det er bra! Det er 280 kilo til sammen. Det går bra, Espen! Bra! Veldig bra! 25 sekunder igjen! Det er grepe som gir opp. Kom igjen nå! 15 sekunder igjen! Hele veien inn! Hele veien inn, nå må du satse. Kom igjen nå. 10 sekunder igjen. Jobbe. Bra! Kom igjen! Målgånd! Klar! Ferdig! Fint avløp. Han går bra. Ja da! Skal dette være øvelsen til skretting i dag da? Hold igjen! Kom igjen, Morten! Kom igjen! Kom igjen! Det er bra jobba! Kom igjen, Morten! Kom igjen! Kom igjen! Rett på! Kom igjen! Kom igjen! Helt inn! Kom igjen! Kom igjen, nå går jeg til Pelle! Bare jobbe til Pelle! Slutt å styr! Løft og gå! Gå! Det er bra! Klar! Ferdig! 140 i hver hånd. Hele veien, Loser! Hele veien! Oi, dæven! Kom igjen! Kom igjen! Snakkes! Kom igjen, Loser! Kom igjen!
Rett på, Lett. Rett på! En! Kom igjen nå! Kom igjen! To! Tre, rett på! Nei, trykk oss oppå! Og fyr! Som heter i Trøndelag. Tre, sett! Kom an, kom an! Ja da! Og med så lange bein så blir det mange meter per steg også. Det bra, Walter! Very good! Keep going! Ja, nydelig! Kom an, quick! En, ja da, ja da, ja da! To! Tre! And the last one, number four! Ja, fint løft! Og så må du gange! Se frem! Bra, Morten! Veldig bra start! Det fint, Morten! Bare hold koken! Klem igjen! Klem igjen! Kom her! Veldig bra! Kom igjen, Morten! Kom igjen! Helt opp! Kom igjen! Jobbe det over, jobbe det over! Hver eneste centimeter teller nå, Morten! Du må jobbe det over, du må jo over! Du rekker at fire flipper! Klem igjen! Kom igjen, Morten! Bare på det over nå, så rekker du flipper! Kom igjen! Kom igjen! Kjør på! Du må helt inn! Helt inn! Fortsett! Opp igjen! Kom igjen! Kom igjen! Helt igjen! Kom igjen! Kom igjen! Løfte! Begge to må over! Løfte! Kom igjen! Løfte! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Får du et flip? Ja! Kjør! Et flip! Kjør! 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 Kom igjen! Aaaaah! Da fikk en farmersen regn i min. Ferdig! Ja. Det er bra, Emil! Veldig fin farmers! Se hvor lite det beveger seg side til side! Det er så langt sannsynligvis det beste jeg har sett å gjøre i dag. Veldig fin farmers bak det her på Evenøy! Nydelig gjennomført! Nydelig gjennomført! Kom igjen! Ta tida til losen nå! Druse på! Druse på! En! Rett på! To! Rett på! Tre og ett igjen. Fire. Ferdig. Der ja. Nå klemmer jeg fingrene. Veldig bra, Håkon. Hold og trykke oppe, hold og trykke. Hele veien. Ja da, strøket gjennomført. Så vi får ny beste tid. En. To, tre, rett på! Dette blir en fantastisk tid uansett hvordan du snur og vender på det. Klar! Ferdig! Det har vært konkurranse hvor jeg har fått juling etterpå. Det er det. Fint avløp! Frem ofte. Se frem, så går du. Så går du! Veldig bra! Ser ut som vi har en lang dag på jobben. Solheim stopper der også. Ferdig! Men Henrik får fart på de små føttene der. Der går det inne. Helt inn! Kom igjen! Der er vi ferdig! Han har pustet én gang så langt. Kom igjen! En! To! Kom igjen, Henrik! Kom igjen! Tre, og fire. Ned. Ned! Men nå! Ned! Det er bra, Tommy! Kom igjen! Jobb på! Kom igjen! Kom igjen, Tommy! Kom igjen! Ja, det er bra! Kjøp på! Det har gått 30 sekunder!
Kom igjen nå! Bruk tida! Kom igjen! Kom igjen! Det går lett! Kjøp på! Kjøp på! Det går lett den dag! Kjøp på! 12 igjen! To til! Kom igjen! To til! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Bruk tida! Kjøp her! En til! Kom igjen nå! Da er spørsmålet. Hvor mange ble det? Ja. Hvor mange har du? Kom her. Ta. Ned. Ned. To. Ned. Tre. Ned. Fire. Ned. Fem. Ned. Seks. Ned. Sju. Ned. Åtte. Ned. Ni. Ned. Ti. Ned. 11, og jamt med Tommy. Det var 12. Kom igjen! Ned! 12. Ned! 13. Boom! Kom igjen, Gjellelge! Bah! Ned! Ja! Bah! Ned! Kom igjen! 16 er vi enig. Vi er enig på 16 repetisjoner på Kryløsby. Helt nett. Kom igjen! Ned! Kom igjen! Ned! Kom igjen! Ned! Tre! Kom igjen, Magnus! Helt ned! Kom igjen, Magnus! Kom igjen, Magnus! Kom igjen! Han går ikke her! Ned! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Ned! Kom igjen! Seks! Oi! Farlig! Du ser! Seks! Nei, det er bra, ja. Yes, kom igjen! Løft opp når du er klar. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Espen! Ja! Det var tøft! Kom igjen! God rytme der! Ja, det ser jeg bra! Kom igjen! Det er både Espen sin bursdag i dag, og Tom sin bursdag. Ja, nylig! Kom igjen! Ned! Kjøp på! Fin dag for Knebø, Espen. Nå lenge du får bare fortsette å pumpe og drepe seg. Kjøp på! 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 Kom igjen! Kjøp på! Hva er det, Kalle? 11. Kom igjen, Knebø! Kom igjen! Bra! Kom igjen! Kom igjen da! Ned! Fyre! Kom igjen, Knut! Kom igjen, Knut! Kjør på! Sju! Sju! Atte, kom igjen, kom på! Åtte! Ni! Kom igjen! Ni! Atte! Ti! Kom igjen da! Ti! Elve! Kom igjen, hold med! Tolv! Fortsett da, kom igjen! Kom igjen! Nydelig! Kom igjen, også sprett ned dit! Kjøp da! Kom igjen! Kom igjen! Tretten! Opp! Fjorten! Kom igjen! Opp! Tretten musken til hjert! Kom igjen, Knut! 15 stykker, kom igjen, bare fortsett sånn. Yes, kom igjen, opp! Kom igjen, kom igjen! 16, delt første plass. 17 syre repetisjoner. Jeg er for lett! Og som er så slapp til din. Jeg er for lett! Alle dager. Du har strammet seg 10 ganger så hardt. Men det er jo sterkt, det kommer jo ikke utstyr. Ja, det er Morten Linge, Morten Aamodt. Lars Lohan. Knut er i ledelse med 17 repetisjoner. Tida går! Kom igjen, Knut! Har du blitt rett med ham? Lars Lohan. Kom igjen! 20 sekunder igjen! Kom igjen! Kom
Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! 10 sekunder! Ned en del! Kom igjen, ned en del! Come on! Yeah, come on!
10. 10 godkjente, ja. Der er Johannes i gang. Ned. 1. Ned. 2 ser lett ut. Ned. 3. Ned. 4. Ned. 5. Ned. 6. Ned. 7. Ned. 8. Ned. 9. Ned. 10. Ned. 11. Ned. 12. Syre kommer ned. Ned. 13. Ned. 14. Kom igjen. Ned. 15. Ned. 16. 20 sekunder igjen. Ned. 17. Ned. 18. Men, hva pleier inn her? Ned. 19. 20 sekunder igjen. 19. 19. Yes. Beina lenger frem, jeg vil ha gjort det. Når du er klar. Det er første øye, så er det en plass. Det er opp. Ned! Ja. Ned! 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 Ned. 9. Yes. Ned. 10. Fortsett. Ned. Du har mer. Ned. 13. Kom igjen. Ned. Kom igjen. Kom igjen. Er du ferdig? Ja. Det var posisjon for gutta på 30 kilo. 14. Kom igjen. Ned! Bra! 2! Vi går! 3! Vi går nå! Kom igjen! 5! Kom igjen! Ned! 6! Ned! 7! Ned! 8! Ned! 9! Ned! Kom igjen! Ned! 11! Ned! 12! Ned! 13! Kom igjen! 14! Ned! 15! Ned! 16! Ned! 17! Ned! 18! Kom igjen! Ned! 19! Ned! 20! Ned! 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 22! Ned! 23! Ned! 24! Ned! 25! Ja, det var vondet! Der har vi! Kom igjen! Yes, nå er det atlassteiner igjen. Ja, folk gjør det veldig forskjellig i øvelsene, det er veldig spennende. Jeg har ikke sett på poengene enda, så han plutselig gjør Morten det sykt bra i farmers dekk, og så gjør jeg det veldig bra i bøy, og så gjør noen det bra i pressmedley. Det som også gjør at vi ikke er helt oversiktet, er at du kan slette en øvelse. Den du har gjort det dårligst i, blir da fjernet, sånn at poengene sammenlagt blir på de fem beste øvelsene. Så ja, vi vet ikke helt. Nå skal de regne litt poeng, så vi er godt mot. Det er fint vær. Ingen skader så langt, sant? Jeg er litt lei meg for at ikke blokken er godkjent, men... Litt herre. Ja. Den blokken. Den blokken. Ja, den svir. Den var litt svir. Du var nærmest av alle som ikke klart. Ja. Så hadde jeg bare fått den, så er jeg fornøyd, men det er noe sånn game er. Jeg må lukke ut og stå i ro, så det klarte jeg ikke denne. Ja. Og så er du overrasket til noe annet da. Marken din var solid. Ja, Jåken gjorde det greit i år. Ja, Jåken skulle jo egentlig ikke gått så bra. Klart til og med å flytte sekken litt, det hadde jeg ikke sett for meg. Nei. Så vi må se på helhetlig, sant? Jeg gjorde det bedre i mark og i bøy enn det forutsetningene sa. Ikke bare for meg, men også plasseringsmessig, så jeg er jo giret på det. Men så gjør jeg det dårligere i farmers dekkmedley enn jeg normalt kunne gjort. For det grepet mitt er hårfint, for det har jeg en dårlig dag grep, så er 140 akkurat litt for tomt, så er det 130 vært bedre. Så vi står på, vi har fått litt, ja, god vibe, så vi knuser på. Og tusen takk til Carlsen Classic for en jævla bra system. Ja, god, ja, det går, det går unna, heldigvis. Og en jævla bra mat, og ja, jeg er veldig, veldig fornøyd med hele oppsettet. Yes. Følg med, siste øvelse. Siste øvelse. Så
skal knuse på. 120 kilo stein, først det. Magnus Ødegård i gang. 120. Så det på 140. Kom igjen! Og så det på 160. Liten klissepause. Kom igjen, Magnus! Kom igjen, Thomas! Godt, ja! 160 kilo stein nå. Ja, ja. Gå inn. Men nå, innebærer jeg bare. Kom igjen! Det så ut som grepet var utfordringen der også, så det er viktig å ha noe klister på fingrene nå. Puste, og så gir du all in nå. Kom igjen, Magnus! Høst, all in! Kom igjen! 180 kilo. Kom igjen! 8. Kom igjen! Opp i fanget med han! Da blir det med 160. Kom igjen! Da krossen neste gang. Kom igjen! Lett! Ja, kom igjen! 140. Ja, litt grep nå. Da vi klar på 160. Kom igjen, Morten! Godt grep, Morten! Kom igjen! Sist du gjør i dag, kom igjen! 160 kilo. Kom igjen! Ned du, du har tid. Kom igjen! Da ble det med 140 kilo. 120 kilo. Rett opp! Kom igjen! Lett! Kom igjen! 140 kilo lett! Kom igjen! Det er bra, kom igjen! Kjør på, Jens Petter! Godt grep! 160 kilo, ikke fullt så lett med. Klemme hardt! Kom igjen! 160! Klemme! Ja! Kom igjen! Se her at man får grepet litt for langt frem, så steinen ruller bakover. Der har du brekt grepen! Der er rullet i fanget, 160 kilo. Skyt til hofta. Klem med hardt i magen og skyt til hofta. Kom igjen nå. Nei! Uhåndterlig, det ble 140 kilo. Ferdig! Det er Lars i gang. Kom igjen, Lars! Rett opp! 120. I fanget, så rett opp. 140. Kom igjen. Rett opp. 160, neste. Kom igjen. 160 i fanget. Kom igjen. Opp! Nesten så vi måtte gjøre klart trøkket til Røde Kors her. Men hvis du svimer, så må du ikke prøve på, ja. Ok. 20 sekunder! Få den opp i fanget. Kom igjen, 15 sekunder. Kom igjen! 10 sekunder. Opp i fanget! Ja! Det er bra kru vi passer på. Det er bra jobba, Lars! Bra! Ferdig! Kom igjen, Tommy! Tommy i gang! Oi! One motion, 120 kilo! One motion, 140 kilo! Kom igjen, Tommy! Kom igjen, dette her! Ta en liten pause i fanget på 106. Kom igjen, det går fint! Ikke stress! Ikke stress! Rone! 40 sekunder igjen nå! Kom igjen! God tid, det går bra! Nå det veldig enn bak. Ok. Du må stå bak. Ja, det går ikke sånn. Kom igjen, kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Nå nærmere. Strekker du deg ut. Der! 160 på! Der Sebastian i gang. 120. Fikk du til slutt fikla på plass der. Må du bestemme det da! Kom igjen! Slutt å fikle! Ikke stress! Kom igjen! Godt grep! Klemme! Klem! Sist du gjør i dag! Sist du gjør i dag! Strekk litt. Kom igjen, Sebastian. Skikkelig grep nå. Kom igjen! Klem hardt! Kom igjen!
Fem av! Kom igjen! Kom igjen! Ja, det er jeg! Hvorfor gjorde du ikke det med en gang? Hofte sky, kom igjen! Kom igjen! Løp på alle! Ja, da! Yes! Bra! Da er det 60 landet. Der er Nordhagen i gang. Oi! One motion! Kom igjen! One motion, han løfter bedre enn han går og springer han der. Nå tar du deg god tid! Kom igjen nå da! Det er bra, Espen! Kom igjen! Kom igjen, Espen! Kom igjen! Kjempefint! 160! 30 sekunder igjen! Det blir neste tid. Kom igjen nå! 5 sekunder nå! Begynn på 20! Den må du ha! 20 sekunder! Kom igjen, Espen! Bra! Bra! Ferdig! Der er i sånn igjen! Rett opp! Lett! 120! Kom igjen, godt, ja! 140! Ja! Bra! Kom igjen, du har den! Lett! Godt grep nå! Klemme godt! Klem! Flott! Ja da! Veldig bra lasting på 160! Veldig, Knut! Bra! Bra, Knut! Kom igjen! Pust nå! Kom igjen nå! Kom igjen, siste du! 180! Få på, Kristian! 30 sekunder godt! Kom igjen nå! Pust du! Tirol! Kom igjen! Siste vi gjør nå! Kom igjen! Ja, Knut! Ja, kom, kom igjen! Inn med beina! Hofteski! Få han opp! Kom igjen, Knut! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Inn, inn, inn! Inn. Ja, bra! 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 Er vi nå å se i gang? Left 120. Slurve til 140. Godt grep. Kom igjen! Klem hardt! Og da var det lett når du skikkelig, det er bra. Samme der, klem hardt! Det blir så jævlig. Få på den der, få på den der. Sånn ja. Kom igjen! Ta tak, kom igjen! 160. Ja, lett! Ah. Inn med beina! Hoftsky, opp, opp, opp! Kjempefint! 160 er på plass! Kom igjen! Kom igjen! Siste du gjør i dag! Siste du gjør! 20 sekunder igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, publikum! Kom igjen! Siste! Kom igjen! Siste du gjør! Nå er det 180 inn som skal til pers! Ja, ja da! Kom igjen, opp i fanget! Lettere fra bakken, inn på Rysholm! Inn med beina! Men det er en del til på det løftet her, og det er over fra fanget opp! Jobba da! Bra jobba! Bra jobba! Da ble det med 160. Det blir bra. Come on, let's go, Walter! Ja, da, så der ja. Rund rygg, det hjelper. Last thing you do today, come on! Very good, Walter! Good one, come on! Come on! Yes! Get it, Chris! Rett før jeg tok 160. Yeah! Come on! Kom igjen, Walter! Come on! Come on! Yes, come on! Two more stones, come on! Kom igjen, 180 kilo stein ned i fanget. Det der er drastisk bra. Kom igjen! Kom igjen. Yes! Kom igjen! 200 kilo under. Start til Walter. Kom igjen, Walter. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen nå! Kom igjen! En, to! Kom igjen, Walter! Da! Da! Awesome! Good job, man! Det blir 180. Kom igjen, publikum! Kom igjen, Linge! Men Morsen, hva er det som kommer fra gymmens strongteam nå, da? Har du funnet verdens råeste steinløfter igjen? Min Morsen! Har du sett? Rett på! Er det mulig, One Morsen, 160 kilo, folken? Det er sykt! Ja, du slutter å drifte av din jævla kødd. Inn med beina! Da er det som er tungt, da. Kom igjen, skyt til hofta! Kom igjen! Kom igjen! Siste steiner! Kom igjen! Kom igjen, publikum! Kom igjen, Lotte! Kom igjen! Få grep! Kom igjen! Hold den inn i fanget!
Du må treffe midten på steinen, den ruller bakover fordi grepet ditt var for langt foran. Hold inn nå! Hold jobbe! Kom igjen! Alt du har! Jobbe! Du må starte! Kom! Kom igjen! Der er Glenn Helge i gang! Kom igjen! 120 one motion! 140 på plass! Rett på! Få grep! Rett ned! Klemme hardt! Kom igjen! Snu steinen! Kom igjen! Vri på steinen! Ja, ja, ja! Klemme hardt nå! Kom igjen! Helt på! Kom igjen! 35 sekunder igjen! Kom igjen! Kom igjen! Vi er fortsatt 160 kilo her. Og vi er ikke alene om å streve med grepet. Bra jobba, Glenn Helge! Ferdig! Her er Johannes i gang. 120 meter på platten. Kom igjen! Helge skikkelig til sjefen til fange. Skikkelig! Kom igjen! Bra løsning på 160. Rull den oppi. Kom igjen! Det er bra. Det var en veldig fin tid på 160, sannsynligvis. Kom igjen, Morten! Puste. Kom igjen. Så giver du løs. Og når du bestemmer det, så bestemmer du det, så gjør du det. Kom igjen, Morten! Hjelper da! To siste steg! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, ja! Ja, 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 ja! Bra! Kom igjen! Kom igjen! Tett på! Tett på! Kom igjen! Kom igjen! Dra den inn til! Ja! Høyre på brystet! Ja, ja, ja! Ferdig! Små stein! Ikke drept kue! Små stein! Kom igjen! Du viser hvem du er! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen! Kjør på! Kom igjen! 180 kilo! Lett i fange! Lett over! 200 kilo i losen! Kom igjen! Kom igjen! Yes! Kom igjen! Kom igjen! Oppå! Blir det første med at du har kjøret med stein i dag? Kom igjen! Kom igjen! Andre del av løftet, kom igjen! Skytte ofte! Skytte ofte! Veldig bra, Owen! Beste tid til 180 kan vi nesten garantere her. Her er Håkon i gang. Kom igjen, Håkon! Lett 120. Lett! Hei! Hele veien! Kom igjen! Kom igjen! Ja! Kom igjen! Kom igjen! Lett 180. Kom igjen! Kom igjen! Kom igjen, Håkon! Siste du gjør det nå! Siste du gjør! Kom igjen! Kom igjen nå! Må du heise godt? Kom igjen! Kom igjen! 30 sekunder igjen! Puste! Puste! Kom igjen, Håkon! Og så giver du løs! Godt grep! Alle kreftene! Alle muskene! Alt du gjør nå! Klemme! Klem hardt! Klem! Kom igjen! Opp i fanget! Den står. Ferdig. Der er siste utøver i gang. Henrik. Ja. Bruker to motion. Kom igjen, Henrik. Med bildet, for det er smart. Du sparer midtryggen. Kom igjen. Det er sannsynligvis en ny bestetid på 180 her, hvis dette går som det skal. Kom igjen, Henrik. Kom igjen. Kom igjen! Det er soleklart. Yes, Big Baby kom på 16. plass. Fordi at poengene fra han finske teller ikke køppen.
det første cup-stevnet for Morten. Første Strongman Kong, så det veldig bra. Jens-Petter Ødegaard, han stilte opp og gjorde en god innsats, kom på 15. og Magnus Ødegaard på 14. Og debutanten Lars, bare 21 år, klart 13. plass, rett under en cup-plassering. Så det er svært sterkt for en 21-åring, så han må vi følge med fremover. Tommy Solheim, han var første utøveren som fikk cup-poeng, så 12. plass på han. Det er sikkert ikke den plasseringen han ville ha, men han har masse power inne og klarte en vanvittig rå pressmedley i hvert fall. Så det er bare å prøve å eliminere svakheter og kanskje litt uflaks med oppkjøring også. Sebastian, stabil fyr, kom på 11. plass. Og Espen Nordhagen, han fikk endelig vist seg igjen. Kanskje han kan klare høyere plasseringer selvfølgelig, men nå fullførte han en konk og var med i poengene i alt, så det er godt jobbet. Og så har vi da meg, som kom på 9. Det er helt greit plasseringsmessig, men grunnstyrken min er blitt mye høyere og klarte å gjøre det på konk, så jeg er veldig fornøyd. Emil Evenås, det er treningskompanjongen til Losen. Han var med i Norges sterkeste mann for lykke 2013. Han har gjort en veldig bra comeback med 8. plass. Glenn Helges er egentlig minus 105 meter og har da klart en solid 7. plass. Så det var imponerende. Så har du nykommeren Morten Linge som kommer inn og rett og slett gjør en rå prestasjon. Grunnstyrken var høy, han var atletisk, rask, så er en virkelig mann vi må passe på. Ja, så er det han finske. Det var kult at han ville besøke Norge og stille opp. Morten Aamodt, han gjør det alltid bra, så han fikk en god 5. plass. Og så har du Johannes Skretting da, på 4. Så nå har han fått 2 4.-plasser, så nå er han i finalen. Kristoffer Losen, endelig klart å komme seg i høy plassering i Norge Strongman Cup, eller alt som han ender med å gjøre, så 3. plass på han. Så det er fantastisk bra. Og så har vi denne maskinen, Håkon Heitmann. Han fikk nå en 2. plass og vant forrige. Så det er han må vi passe på senere i år. Så har vi en mann som er vanskelig å beskrive, nemlig Henrik Hildeskår. Jeg finner nesten ikke ord, jeg må nesten kalle han for maskin. Han gjør ingen feil, han er atletisk, han er rask, utholden, han er myk, og han er grisesterk. Så gratulerer med nok en solid seier. Du er rett og slett helt rå. Det blir veldig spennende å se hva du kommer til å finne på fremover. Get it up, come on, do you the man you can. Do it for your country and your soul. Just my God. They got some glory. This is their story. Men den fanteringen den fortjener andre svarer. Du er fornøyd, Knut? Ja, fornøyd. Glad i morgen. Gratulerer du også. Lykke hans, takk. Ses i finalen. Det gjør vi. Nå er full rulle. Yes. Det er greit. Nå er vi tilbake her.